Ja, nei, det var når jeg skulle fort med hjemme etterfra. Jeg har vært på sånn 10-årsjubileum på bibelskolen, og så tenkte jeg at nå skal jeg kjøre fort hjemme etter. Og så sier han hele gang til meg at nei, Ola, ta og hold fartsgrensa. Og det synes jeg ikke var så veldig moro, men jeg tenkte at det er best å få gjøre det. Og jeg kjørte og holdt meg etter fartsgrensa, og kom nesten til Kongsberg, så hadde jeg slått om til blanke isen, og der var det en dødsulykke, og det hadde skjedd ca. 20 minutter før jeg kom. Og da bare tenkte jeg at hadde jeg kjørt etter min vilje, så hadde jeg kanskje vært involveret i en ulykke. Og så det som Guds nåde at jeg lyttet til den hele gang. Og kjørte videre og med stor respekt for det. Og når jeg kom til Haugalsmo og oppover Grønneheie, så sier han hele gang til meg at i neste sving så vil du møte tre elger som kjører forsiktig. Brems ned, Ola. Og jeg bremsa ned, og jammen så var det tre elger der. Så det er stor nåde, det å få nåde til å høre hva den hellige ånd sier. Det gir seier, og det redder liv. Og det blir til frelse.